Jeg gjerne ønsker deg velkommen til Gjendebu. Det DNTs eldste hytte i den forstand at den har vært lengst i drift. Og naturligvis DNTs flotteste hytte. Med toppbeliggenhet midt i Jotunheimen og Nordpark. Og 2000 meter stinde på alle kanter som en bare kan velge og vrake å gå på. Og likevel så er det kjempelett å komme her da. Hvis en ikke vil gå, så går det rutebåt. En kan ta buss fra Oslo S klokka 9:30 morgenen. Tar en til Gjendesheim direkte, og direkte på båt. Den er på Gjendebu 3:50. I god tid før middag, sånn at en kan ta en liten tur på Gjendetunga for eksempel, før en starter på middag. Så her er det godt å være. Her på Gjendebu her har vi et kjøkken med en veldig flink kjøkkensjef. Ove heter han. Han alene tilbereder 100 trerettersmiddager lettvint. Hvis det er over 100, så vil han ha kjøkkenet sitt. Det er ganske heftig, for gjestene her de har som regel gått på tur. De aller fleste har gått 5, 6, 7, 8, 9, opp i 14 timer. Kommer de fra Torfinnsbu i sør, eller Fonsbu, Eidsbugarden, eller enkelte direkte fra Skogaralsbuen. Det er en 10-timers tur cirka. Fra Leirvassbu og Olavsbu kommer de, og Spitarstulen. Og en hel del folk som kommer bukkelegere her borte, fra Memrybu. Og noen naturligvis som kommer med båt fra Gjendesheim. Men de aller fleste som er her for å gå på tur og kose seg. Så det er alltid plass til overnatten, og det er alltid mat på, og alltid kaldt hits.